trange ganger og mye sånt, så... Gud, hvis vi fikk Nemesis også, da. Nei. Å, oh, nei, det hadde vært creepy. Nemesis har blitt buffet. Veldig mye. Å, oh, du dunker. Han er fæl, for å si sånn. Det dunker litt, og snart over, heldigvis. Nei, jeg går andre veien. Å, oh, nei, det er... Det er Chuck igjen! Ja, Chuck igjen. Nei, det er... Jeg ser footsteps, da. Ja, det mappet her er jo veldig fint for Chuck, da. Å, oh, der kommer han. Å, oh, der kommer han der, ja! Ja, han går rett til deg, Mark. Nei, jeg ser ikke. Nei! Oi! Jeg gir bomba. Jeg skal stå her, jeg kan prøve pelsstøtten. Å, oh, faen. Han er svær, han kjøter, så jeg ser ikke helt hva som skjer. Å, god vei. Faen, det skulle ikke gjort det. Bare krabber det så langt du kan. Han hugger meg med en gang. Skal jeg hile deg med en gang, Arne? Han er ganske nærme. Han tar opp Markus nå. Da bare løper du. Nei, bare gjør det. Bare gjør det, bare gjør det. Han går etter en hugg som er ganske langt nå. Ja, prøv å se om du klarer å komme av. Han jeg går opp, rett, ok. Generatoren der. Ta den generatoren, du kan. Ok. Gotcha. Prøver å hjelpe den der. Han går opp. Nice. Da kan jeg løpe. Ja, pass på, han kan komme igjen ned igjen på andre siden borte. Han chaser han random. Står du? Ja. Står der og hyler. Ja, ja, ok. Det... Kummel plass. Se på meg at det er drygt, eller? Nei, han kan bare hoppe rundt hjørnet og stabbe, da. Han chaser fortsatt av random, tror jeg. Han tok en pall over. Ja, han er på andre siden av mappet, jeg ser. Ja. Han har en perk, så jeg kan se noen breaker-ting og sånt. Ja, nice. Hvis du går den veien der, så kan du komme til en generator. Bare... Jeg hører den. Han er rett her bort. Halla! Generator nummer to. Shit. Nice, nice. Run for your lives! Han liker ikke den. Fikk noen jævla huken her. Det var nesten litt rart. Som veldig knapper det. Ja, da ser vi om han kommer. Han kommer. Jeg hører noen ting. Ja, han kommer i hvert fall. Den går. Jeg løper ut, ja. Gjennom litt, ja. Jeg liker ikke å gjøre footsteps også. Nei, ikke heller. Det går veldig rundt her hvor jeg holder på med generator akkurat nå. Ja, sånn er det. Jeg ser alle. Oppe, oppe, oppe. Jeg hører, jeg hører. Ja, plusset til mot to. Jeg tror jeg så den her, eller? Nå.
Jeg tror han sprang forbi meg bak... ...borte med generatoren. Og her dunka det. Og der er han! Åh, oh nei! Han er der på siden av Markus, helt til siden av deg. Han kommer mot oss, han kommer mot oss. Ja. Han kommer der, kommer der, kommer der, kommer der, kommer der. Fy faen er det. Herregud for en save. Hva faen? Arne er the juke master og the save master han altså. Hva faen? Hva er det for noe perk da? Å, den var nasty! Hva skjedde? Den var nest. Hvis jeg pallet dropper opp i trynet, så blinder den meg. Kanskje du blir blindet med en flashlight når jeg killer. Åh, såpass. Jeg kunne ikke se hvor jeg gikk. What? Den har jeg ikke sett før. Nei, den var min. Den var litt ekkel. Jeg prøver, jeg skal bare hive så kan jeg komme her oppe. Ja, ikke noe stress. De andre er i nærheten av meg, så bare gå mot døra du, Markus, hvis du kan. De kan komme rett mot da. Nå kommer han og save meg nå, Tom. Kan bare gå nå. Main entrance nå, på den svarte vil. Ok, kom. Nice. Jeg vet ikke hvor. Jeg vet ikke, han er der, selvfølgelig. Åh, her er hun, da var den. Brock! Markus! Nei! Nei! Markus! Er det mulig? Nei! Fuck! Nei, jeg skulle bare gått nærmere. Ah, hvem måtte jeg... Nei, han bor hjemme! Han bor hjemme! Din jævel! Nei, fuck! Krabbe, krabbe, krabbe. Krabbe, krabbe, krabbe. Krabbe, krabbe, krabbe. Krabbe, nei! For takk du! Ja, men du, hvis du wiggler, du rekker det, du rekker det. Jeg tror man må inn for å komme seg til en sånn huk. Klar, det er fint. Herregud, det er klikk. Nei, vet du. Nice. Run! Nei, vet du, nice. Åh, fy faen. Da bor jeg en Arne, da. Fuck. Nei, Arne. Ja, det går fint. Faen, han skulle gjøre det. Oh. My god. Ja, det var litt av en match, ass. Ja, det var skummelt.